Men det gikk jo ikke, da. Ja, det gjorde jeg. Og holdt dyna, så ikke skulle du juli. Ja, det gjorde hun, ja. Ja, det er klart. Han kom i vise, vet du. Han slår... Dyna måtte bli så vond på beina deres. Merket ikke det, vet du. Du tok spentak, vet du, Gerda, ned ved foten og så over. Bare smelt i dyna, vet du. Jeg liker å slå heller direkte så hardt, vel, men det var det han skulle... Han var fint, da. Ja, vet du, det de ærta meg med mye, vet du, er at på den likhane utdelingen i Moss, vet du, som jeg var barbeint. Ja. Det har jeg fått hørt i helvete. Ja, men det var jo bare hender og så ta deg med. Ja, dette var jo før krigen. Det var søndagsskoletur. Og så husker han, det var en Sigfred Gittling som skulle kjøre med... Den gamle Forden. Den gamle Forden med presenning. Ja. Og jeg møtte jo opp nede om morgenen, vet du, barbeint, og hadde jo ikke klær omtrent, vet du. Nei. Nei, det var enda verre den gangen. Og så gikk da, du får bli med, du er jo Rolf, jeg husker jeg som skulle være her i dag, jeg. Ja. Jeg hadde ikke bil på skolen. Nei. Nei, jeg får til lov, et hardt klær, et svarte så godt jeg kunne, da. Jo, du skulle få mat, og du skulle få penger til meg og greier. Du vet, jo, du vet, jeg ble oversnakket, vet du. Ja. Og blei med, og de begynte å leite etter meg hjemme, vet du. Jaha. Og jeg var jo der da hele dagen på den der utstillingen. Og jeg skulle jo få, jeg fikk ikke hverken mat eller noen ting. Jeg fikk et halvt stykke beton, Hans Myhrvold. Det var alt jeg spiste hele dagen. Jeg var så sjukt, så jeg trodde jeg skulle spise med. Og så sa de at du skulle få mat. Ja, fru Hjelte, men hun glemte bort hele gutten nå, vet du. Og så kom jeg, men det jeg skulle fortelle, det var jo... Bilen kom hjem til Øyrekresa om kvelden, klokka 9 om kvelden. Ja. Og da var han Ottar nede i, og skulle møte meg. Ja. Og det første han kom, nå kom ut og få noe alvorlig med juling når hun kommer hjem, sa han. Og dette holdt han på hele veien helt hjem. Og jeg fikk jo sånn juling så det lignet jeg ut nå, vet du. Og gå til Kostland lenge meg for ut av mat. Ja, det var harde bud. Ja. Så det ble... Ja, man smerte... Da var jeg virkelig sur. Det var søndagsskole da. Det var søndagsskole. Du, Rolf. Han Sverre var vel der nede, men han gikk hjem. Han torte ikke å være med. Ja. Ikke reis av Rolfsand. Ja, det var klart ut i dag. Ja, det glemmer jeg ikke. Kanindustrien var det, Arnfinn. Kanindustrien var det, var ikke det? Nei, da var vi kanindustrien. Åh. Var det faren min, eller faren er far, eller? Det var den august, ja. Juling på blanke messer, har du ikke fått da, Willi? Det har jeg aldri hjemme. Åh. Jeg var på søndagsskole i år siden, ja. To ganger. Måtte være verre. Jo, vi fikk av juling, bevares. Det er ikke noe farlig med det. Men du har fått tyda, det er jo... Ja. Ja, jeg har fått juling mer enn en gang. Hva? Jeg vil se på en film snart. Og mamma bare hilser, og... Ja, det var det. Og vet du, ikke noe mer fra oss. Neida, men det er veldig godt, da. Ja, det gjør det. Fikk du juling av Kåre? Ja, det dratt, ja. Det ble litt annerledes, det så ville. Du dratt skjorta utenfor bokene. Ja. Du har ikke skjorta nede i bokene. Nei. Det ligner den nede hvite. Fettkandi? Ja. Bodde dere hjemme den gangen dere ble skutt? Skutt? Var ikke skyte i heggelig gulvet? Ja, det var jo fire gutter, bare yngre, nei, vet du, to eldre. Hjemme? Ja. Hvor spør du Martha? Var det skutt i gulvet hjemme hos dere sin? I gulvet? Ja. Nei, i døra. I døra? Den er jo tatt igjen for lengst. Ja. Det var dør ut i gangen. Ja. Fra stua. Ja. Og over der var det skudd. Ja. Og så skjøyta. Ja. Det var noen tater her. Tater her, ja. Men jeg tror det var han Thor som var ute og... Ja, han Thor der som målet opp i det greiene. Målet opp i det greiene der. Han var litt redde for han, vet du. Ja, du skjønner at du kom med en svær skjefer og greier, vet du. Og vi var jo så redde som bare rakkert. Var du redd for skje fordi du var mort da? Ja, vi var små den gangen. Ja, men... Jeg hadde tenkt å skyte dere da. Ja, du, de skulle ta oss jo. Det var han Tore var så sinna på. Men så hadde han pappa en børse som hang over døra da, ute i stua. Jeg husker godt den, det gjør vel det? Ja, ja, ja. Og han Tor tok den og gikk ut og brente av. Men... Hvor akkurat det var vel ikke han Thor som hadde laget det hølet over døra, det tror jeg var pappa som hadde gjort.
Ja, det tror jeg absolutt. Jeg var hjemme på ferie, ja, det ble så rart at hun var der. Jeg laget den i hullet etterpå, sa mener du. Hva? Laget den i hullet etterpå. Han var antagelig sinne av faren min, altså. Ja, det var han som laget det hullet over dere, det er jeg sikker på. Det er mye sånne. Hun som du var og besøkte nå, hun Borghild. Ja. Kommer aldri til å glemme deg, guttunge. Kommer aldri til å glemme. Men kommer ikke du til å glemme deg? Nei, var på der borte, ja. På Morstrøm. Så hadde de ryke uvenner, som vanlig, vet du, gamle Ken, ja. Og Alfred, ja. Og Borghild. Ja. Ja, og ja, det var uvenner og i alltid. Da kommer, jeg husker hun mor var hjemme, ja. Og da kommer hun Borghild flyende ut ifra Marstrand. Ja. Det husker jeg jo. Og Alfred etter. Ja. Og da, når hun kom hjem i gården hjemme, så tror jeg ikke han var med 3 eller 4 meter etter henne. Med en svær morakniv. Ja. Ja. Han Alfred? Og glemmer ikke, han skummet til munnen hans. Og mor og hoppet rett ut fra den gamle utbygget som vi hadde. Ja. Og greip tak i henne. Hun kunne jo blitt drept selv, vet du. Og stoppet han. Så fikk reddet henne unna. Da stakk hun ned til den gamle brønn som vi hadde nede der, vet du. Og så fløy. Og da fikk hun roen, altså. Hun sto og holdt den. Og da skallet han i veggen så fråen skvatt han, og kniven hadde han. Ja, han var veldig sinnet. Det kommer jeg aldri til å glemme. Hvem var det? Han Alfred Beistrøm. Ja, bestemor som tok fra han kniven, altså. Det var ja, han som var ung full sportsmann. Ung full sportsmann. Ung døde jo ikke full sportsmann. Ja, ung døde jo ikke sportsmann, var det han? Ja. Ung, fresk, fortmann overfaller og dreper en dødeuken mann. Ja, det var det. Du har hørt sånn uttrykk. Å, vi sa han en gang til. Overfaller og dreper. Ung. Ja. Han forteller om han kan store da, da han la på, da de la på en stil. Nei, vi la på en stil. Rolf, jeg hever han tok fotballen igjen. Ja, da var det fart. Og i musjure. Ja. Ja. På høgden i 100 bøter. Ja. Ja. Han Alfred? Ja. Hvorfor det? Ja, det var Kina, du vet, det var der det var, var åker på, akkurat på den andre siden av veien, målet der. Ja. Så sluttet jo banen, dro jo bort til det, vet du. Ja. Det er Rolf, han der Karl, den lampen Stiga, vet du, var ikke det i Morsdagen, ja. Det var en Hans Brennum, det vet du, han Karl. Han Karl Tore var litt av en sånn kvinnfeltstøver, han vet du. Han var jo ute på overalt, vet du, og så hadde han vært ned på... Og Julia? Så hadde han vært ned på BD i Sarsborg, vet du, det tatereire som kalte jo BD. Jeg vet jo godt, og jeg har vært ned på det mange år før. Etterpå, mens jeg kjørte ute. Det var min gamle dag, det toget. Ja, og så hadde hun tatt en Karl på fersk gjerning, vet du, men da fikk hun hoppa gjennom ruta og forsvinne. Da ja, hadde hun bare skjorta på seg, ikke noen ting. Men han hadde kommet seg hjem til Slitu. Og så møtte de opp da. Da han kom og skulle på jobben, så kledde de av henne. Og så bandt de henne på en grisestega. Sånn som de bare griset på før i tiden, vet du. Og så bar de henne opp i skauen, ned med svenskegrana, du husker den. Ja, ja. Oppi der. Og hadde ikke han, og de hadde jobb. Og varmt vann og greier, for da skulle de gjelden. Ja, og hadde ikke han Hans Brennum fått høre skrika da, og han fikk stopp, så hadde de kommet til å gjelde han. Så fort har jeg aldri løpet, sa han. Jeg løp så små, skogen lå flat etter meg. Det sa Alfred, da. Men da sprang han, Gud, sa han. Han sprang så små, skogen lå flat, sa han. Jeg sprang for livet. Ja. Han sprang så småskogen lå flat. Han sprang for livet. Ja, det var mye episode. Ja, det var mye rart. Ja, var det Alfred som tar det? Ja, var det Alfred. Ja. Den kunne i gamle da, der. Ja, det kunne dem, ja. Han er. Ja, da fastfarsen kan de spare, for da har Ingrid tatt den. Ja, jeg har sett dette. Dette er jo helt... Ja, nå skal jeg ta koppene, sa. Nei, hjelp meg. Nå må ikke Ingrid sa det, men jeg skal bare til Ingrid. Hva? Og Ingrid skal ha dem. Ja, ok, jeg får gjøre en liten... Ivar Lund, på Ulrik, da. Ja. Og så var det... Så ble jo Karl borte, vet du. Så fortelte Ivar om dette, da.
Han hadde mange episoder, så han fortalte først at han var fullsjuk omtrent hver morgen, Karl. Og så hadde han kommet ned til Nivar. Det var på en lørdag. Nå er du nødt til å hjelpe meg. Han skal, vet du, som et åspelev, vet du. Har du noe stående? Nei, nå har jeg etter noe. Ivar var jo periodedranker. Han kunne jo holde opp også. Jeg har etter noe, sånn. Jeg har ikke noe annet enn noe gammel dunder som jeg stod og vasker hestebeina med. Får jeg noe til den gitt, da? Og han gikk ned i stallen, vet du. Og der sto det en flaske. Åpen. Og så han kaldt sette flaska til munnen, vet du, og drakk, vet du. Tøy, kerk, sa han. Men det ble tøykt, det var fluer alt sammen, vet du. Å nei, fy fader. Og så fortelte Ivar om da etterpå, da vet du hvordan, når han kaldt ble borte. Det var fælt, han kaldt dør rent for tidlig, vet du, sa han. Ja, var døen av det? Døde ikke av det? Nei da. Du skjønner det, sa han. Hadde han kommet på sykehus, og de hadde fått gjort regnen, Karl, sa han. Ja. Så han kom til å leve i mange år. Regn, ja. Regn, ja. Ja, innvendig. Ja, når du tenker på alle de historiene utenfor Slitu, kan du lere deg spent i her. Ja, Karl, han ble gammel, han. Var 35 år, ja. Ja. Jo, Karl, ja. Du har jo hatt det heftig, og så hatt alt dette her greiene. Ja. Vet ikke, sier deg det, ja. Alle de historiene som er kommet dere fra. Å, ja. Du vil skrive en bok. Ja. Sånne originale, sånne vakre. Tenk på han som røyk nå, bare han faren til Norman Helland, han Jens. Han Jens, ja. Som gikk med nå alle de fiskehistoriene, altså. Han Jens, ja. Ja. De fiska gutt opp med mønstre, sa han. Du fortelte. Der fikk de en fisket, sa han. Han var 6 meter lang, sa han. Det gjøtte navnet, hvordan fisk var det, sa guttene til den kjenten, vet du. Jo, jeg husker ikke akkurat navnet på en gutt, sånn, men den tok den med mønstre, sånn. Ja, han var virkelig morsom. Var det Herland, sa du? Jens, ja. Ja, han som var gitt med drangen, jenter. Og Ingrid, ja. Ja. Og Ingrid lever enn han Jens. Å ja, hun er i fjor. Hun er veldig gammel. Hun møtte jeg ute på sykkel når hun reiste hit. Hun er over 80 år og sykler. Hvor gammel er du, Åge? For 2 dager siden så ble jeg 77. Ja, du har akkurat vært gammel, du er jo. Ja. For 2 dager siden? Nei, da, det blir mer. Akkurat blir pensjonist, da. Den fjerde. Akkurat blir pensjonist, da. Jeg sitter jo med.